Store deler av det vi kaller inngrepsfrie naturområder i langs Trøndelagskysten går tapt gjennom denne utbyggingen. Fra en samfunnsøkonomisk synsvinkel burde man droppe utbyggingen. This is the story about 278 wind turbines that are be constructed in Norway. But it is also the story about if the desire to go green can be too costly and perhaps unnecessary. Mes Lugelin is an avid hiker and nature photographer. He's active in Friends of the Earth Norway, and today he's going to a place that will soon be altered drastically. Guidefjellet, 35 kilometers away, will soon be home to a lot of wind turbines. Jeg føler at dette veldig feil. Det blir faktisk et stort industrianlegg for produksjon av energi oppe på fjellene her. Hadde vi enda hatt bruk for denne krafta, så kunne vi diskutert det, men vi har ikke bruk for mer energi, spesielt ikke vindkraft i Norge. Guidefjellet isn't the only projected location. In 6 areas, wind farms will either be expanded or new natural reserves will be exploited for the many wind turbines. Dette prosjektet på totalt 1000 megawatt, og det gjør det til Europas største vindparkprosjekt på land. Og det faktisk på størrelse med de aller største havvindparkutbyggingene også. Not all locals are against the project. Jeg meget fornøyd med at det kom, for vi har ventet på det i mange år. Det har vært snakk om vindkraft i kanskje 10 år i Trøndelag. Jan Rune Berdal has 8 employees in his machine shop, just a few kilometers away from one of the new wind farms. Når vi ligger som et mekanisk verksted midt i smørøyet i forhold til Geitfjellet vindpark, så det veldig spennende. Og håper at vi kan få ganske mye utnyttet av det. Building the wind farms isn't cheap. The total investment amounts to 11 billion Norwegian kroner. Many critics say it's too expensive. Among them, Professor of Energy Economics, Torstein Arne Boy. Utbyggingen av vindkraft unødvendig. The major criticism is the so-called electricity certificates, which cost Norwegian consumers extra, and the revenues go towards expanding renewable energy. Critics say the money isn't spent wisely, particularly not considering the huge Norwegian water resources, and that more than half of Norway's power supply comes from hydropower, so more wind power isn't necessary. Strømprisen i de nordiske landene ligger på ca. 20 øre kilowattimen. Utbyggingskostnadene, de rene utbyggingskostnadene, ligger på over 40 øre, og så har de driftskostnader på 10 øre. Det betyr at kostnadene ved disse prosjektene mer enn dobbelt så stor som prisen. Fra en samfunnsøkonomisk synsvinkel burde man droppe utbyggingen. The construction work began in April, and the wind turbines are projected to produce power in 2020. By that time, most people may be in favor. But so far, many think it's too expensive and unnecessary. Det kan bli for dyrt å være for grønn. De fleste studiene jeg har observert viser at de tiltakene på fornybar energi ikke har noen effekter på klimagassutslippene, for de regulert gjennom et eget kvotesystem i Europa. Jeg vil se på det sånn at når en av verdens viktigste utfordringer å redusere klimagassutslippene, så kan det bli vel så kostbart å la være å gjennomføre de prosjektene som vi i dag ser fornuftige.